Nei! Det er helt greit å tvile på alderen min. Heisan, folk! Heisan, kjære venner! Velkommen til en helt ny video på noen andre sin kanal. Endelig så skal jeg kjøre på med under dyna, og denne gangen alene. Det er så mange av dere som klager hva jeg legger ut hver eneste under dyna-video. Nå får dere som dere vil. Her er den som lurer på, er det en alder på når man kan få orgasme? Åh, nei. Altså, ikke aldersgrenser liksom, men jeg vet ikke om en treåring kan få orgasme, men det tviler jeg på. Synes du det er deilig å ha sex, eller har du det bare for å ha det? Hvis jeg skulle hatt sex bare for å ha sex, så hadde jeg hatt veldig lite å gjøre. Da kunne jeg heller sett på Friends, som er mye mer underholdende. Jeg har sex fordi jeg synes det er digg, ja. Her er den som skriver, dette er første gang jeg spør. Skal man passe på noe hvis man skal ha sex med en gutt? Og her bare sier også at det er en gutt som har spurt. Men jeg regner med at det ikke er noen ting man burde tenke på. Altså selvfølgelig at begge to er klare for det og har lyst til å prøve. Og jeg vet også at analsex skal man være litt sånn forsiktig med. Fordi at det er jo en muskel. Og hvis du putter en ting som er stort inn i rumpa da, så må den utvide seg, og da får den jævlig vondt. Sånn at når man skal ha analsex, så skal man være veldig forsiktig i starten og gjerne bruke flere minutter, gjerne 5 minutter på bare liksom bittelitt inn, og så gjerne glidemiddel og bare sånn varme opp liksom. Plus vi kjører rett inn i ræva. Holy cow! Not recommended! Lukter det ekkelt når man har sex? Nei, det lukter kjønnsorgan. Jeg vet ikke om du synes at det lukter ekkelt, vet ikke. Har du tatt deg selv på tissen og lukta på det? Det er litt sånn lukter den, kanskje? Hvor ofte er det vanlig å onanere? Det her kommer helt an på person til person. Noen onanerer ikke det helt tatt, mens andre onanerer 15 ganger om dagen. Det kommer helt an på når du vil onanere, da onanerer du når du vil. Enkelt and great. Er det noen ulemper med å onanere? Absolutt ikke. Det er pure pleasure. Det er kjempedigg. Ikke noe farlig. Kompisen min liker å ta meg i rumpehullet med en finger under sex. Er dette normalt? Ja. Prøv å ikke tenke på hva som er normalt og hva som ikke er normalt. Folk liker forskjellige ting, og for enkelte liker å sutte på tær, mens andre sleiker armhuler, og folk liker forskjellige ting, så ikke tenk på hva som er normalt og hva som ikke er normalt. Tenk heller på at du synes det er digg, eller at partneren din synes det er digg, og du vil gjøre det for han hvis du selv vil. Så hvis han liker å ta deg i rumpehullet, og du selv liker det, go for it. Hvis ikke du liker det, så må du si det til han, og da skal det være fine. Hvis ikke det er fine, get the fuck out. Hvor mye er vanlig å squirte? Hilsen lesbisk kjærestepar, vi digger deg. Thank you. Altså, jeg har aldri squirtet hele mitt liv, så jeg har ikke peiling. Men jeg har hørt at noen har squirtet masse, og at man blir helt våt, og altså, jeg har ikke peiling. Squirt, for faen. Her er den som skriver, hva er 69 eller 69? Alle vennene mine snakker om det. Er det en sexstilling eller noe? Ja, det er en sexstilling hvor en person ligger på rygg, mens den andre ligger oppå personen. Og så har de hodet og føtter på, liksom. Skjønner jeg mener at, liksom. Hvis en ligger sånn, så ligger den andre sånn. Nei. Jo. Men ikke at dere sutter på hverandres tær, men at du liksom suger og sleiker personen her, og så den andre, og så blir du sleikere sug der. Hvis dere tenker etter liksom 6 og 9, så er liksom hodet mot hodet. Ja, det er en sexstilling. Jeg kan sette inn et bilde her. Tips slash warnings til en person som skal ha sex første gang. Ta det med ro, ikke stress. Bruk tid på å kjenne på hva kroppen din liker og ikke liker. Prøv deg fram. Ikke føl at, åh, nå må jeg bare bange, fordi at han forventer, eller hun forventer at det bare skal bang. Hva faen er det? Har noen sex sånn? Prøv deg frem. Kjenn på kroppen din at du er helt sikker på å gjøre det. Min første sex var veldig bra, ish. Men det var i hvert fall med en fyr jeg hadde vært sammen med lenge, og vi hadde liksom planlagt det litt og sånn da. Vi var veldig sikre på hverandre, og ja. Hvordan skal jeg si til foreldrene mine at jeg har fått mensen? Du sier, hei mamma, jeg har fått mensen, kan du kjøpe vin eller robe? Alle mødre, alle damer i hele verden har
mensen, eller har hatt mensen. Det er kanskje enklere å fortelle det til mammaen din, og så mammaen og pappaen din prater alltid når de skal legge seg, så da får pappaen din vite det uansett. Jeg tror at moren din kommer til å bli kjempeglad for at du sier det, fordi at du trer inn i den voksne verden, og det er alltid stas for foreldre. Det er bare mensen. Du kommer til å ha det i 40 år fremover i tid, så finnes ikke noe mer normalt. Hva hadde du gjort hvis du likte en person, men ikke hadde møtt han? Jeg synes det er litt gøy, fordi at det skjedde meg så ofte da jeg var 14 år. Da jeg flyttet i fosterhjem og fikk min egen PC og kunne styre internett selv. Og jeg føler den følelsen så jævlig godt, og du vet at personen bor på andre siden av landet, for eksempel. Men du er ganske ung, du er 13 år, og jeg vet at veldig mange av disse som jeg hadde så crushes på, jeg bare, jeg vil så gjerne være kjæreste med dem. Flere av dem hadde jeg snakket med på webcam, liksom, og bare, hei! De crushesene, de går over. Så hvis du får et skikkelig sterkt crush, så er det dritkjipt i noen dager, og så går det helt over, jeg lover. Men det å gjøre, hva kan man gjøre da? Du er jo såpass ung, du kan jo ikke dra og møte han her. Nei, mamma, jeg er 13 år, kan jeg dra til Oslo for å møte en som jeg har snakket med på internett? Du forventer ikke et ja da, liksom. Jeg bare pratet, og så bare dunsket de vekk etter hvert. Så trist å si det sånn, men unnskyld, realiteten suger! Er det normalt å ha masse hår på fitta, slite med det, og vet ikke hva jeg skal gjøre? Nei, enten så lar du det være der, eller så shave det bort. Hva er panifili? Panfili, eller det å være panfil. Panfil er når du liker en person utenfor personlighet og ikke kjønn, og du driter i hva personen har mellom beina, liksom. Kan du forklare grundig hvordan det er å ha mensen? Gruer meg. Jeg skjønner at du gruer deg, for det er jo en ting som du vet du kommer til å ha lenge, og som du ikke vet noen ting om, og kroppen forandrer seg jo, og det blir en helt ny ting som du må legge til i livet ditt. For meg, første gangen jeg fikk mensen, da var jeg ikke i 10. klasse og skulle begynne på første videregående, så kjente jeg at jeg begynte å få litt sånn vondt i magen, og så gikk jeg bare på do. Oi, der var det mensen. Det var liksom det. For noen så gjør det vondt å få mensen, eller for enkelte så kan det gjøre litt vondt, for andre så merker det ingenting. Jeg er en av de som ikke merker en dritt. Av og til så kan jeg få litt sånn vondt i korsryggen, liksom. Men det finnes masse ting du kan gjøre for å dempe eventuelt om du får vondt, da. Og det er varmeposer på magen. Når du når en viss alder, så finnes det smertestillende, ja. Skal på fotballcup i Sverige en hel helg. Skal ha mensen da. Hjelp! I'm coming, I'm coming! Bruk bind, bruk tamponger. Hvis ikke du bruker tamponger, så kan du bruke bind. Da jeg bruker bind, så har jeg som regel boksere på meg, for da sitter bindet mye bedre i trusa enn om du har G-string, for da må jeg... Og det går din drev, og orker ikke det. Bind er jo til for å kunne bevege seg i. Det er jo ikke stive planker du har i trusa, liksom. Hoppelaget ditt vinner. Hvordan vet man at man har fått en orgasme? Føler at jeg får det, men samtidig ikke plagsomt. Når du får en orgasme, trust me, da vet du det. Orgasme, da kiler det hele kroppen, og du får liksom litt frysninger, og det varer i, ja, det kommer litt av på person til person, men i sånn 5, 6, 7, 8, 9, 10 sekunder. Og du er glad, det føles skikkelig godt. Det er en veldig, veldig god følelse, og det er en intens følelse. Kjenner at det på en måte bygger seg opp, og så kommer det helt på toppen, og så blir det der litt, og så går det sånn sakte ned igjen, og så blir det slapp, og så blir det sånn, aha, typ. Hva er typiske tegn på depresjon? Typiske tegn på depresjon er at du er likestilt til alt. Du føler ikke særlig glede, ikke særlig sorg. Du bryr dem ikke så veldig mye, du er care til ganske mye, du gidder ikke gå ut og møte venner, du går veldig på autopilot da. Men selv om du føler det i en dag eller to, så betyr ikke det at du er deprimert. Deprimert er noe som kommer igjen, eller som på en måte varer over en lang stund. Og så kanskje du føler deg litt bedre, og så tar det en uke to eller to, og så blir du deprimert igjen. Om du er 13 år og hormonell, liksom, så betyr det ikke at du er deprimert på en måte, da. Prøv å ikke spekulere så mye i det. Dra heller til en psykolog og få det utredet. Er det farlig å bruke tampong selv om man ikke har mensen? Absolutt ikke. Jeg regner med nå at du lurer fordi at du vil ha en tampong der i tilfelle du får mensen. Det er unødvendig. Da vil jeg heller bruke bind eller truseinnlegg. Det er ikke det at det er farlig å bruke OB når du ikke har mensen. Det er bare at det er ikke bra å ha en ting oppi fitta alt for lenge, på en måte. Men det gjør vondt å ha en tampong oppi deg når ikke du blør, fordi at da blir det så tørt, så da kommer du hele tiden til å kjenne at den ligger oppe der og gnager. Og det lover jeg deg, girl.
Det vil du ikke. Føler ofte jeg har tisset på meg. Vet du hvorfor? Det høres ut som blærekatarr eller urinveisinfeksjon. Fuck. Og sette meg på en pute. Og komme litt opp i hegden, vet du. Men det høres ut som du har fått urinveisinfeksjon eller blærekatarr, så go to the doctor. Hvorfor er du mye penere enn de andre influenserne? Det kan jo være fordi at jeg er blessed. Hva skal man gjøre hvis venninna di blir skikkelig forelsket i en som tar narkotika? Altså det som er når noen er forelsket, så er det så jævlig lite å gjøre. Fordi at den personen som er forelsket ser ikke det du gjør. Hvis jeg hadde hatt en venninne som ble forelsket i en som hadde narkotika, så hadde i hvert fall jeg tatt på meg oppgave og snakket med henne om at vær så snill, bare ikke gjør det du. Og så etter hvert så kommer hun venninna mi til å innse at han som bruker, nå vet ikke jeg hva slags narkotika han bruker, narkotika fucker deg opp. Da må hun bare ta lærdom av det og se at ok, det går ikke an å være sammen med en som driver med narkotika. Ja, det er ikke så veldig mye du får gjort annet enn å bare forsikre deg om at hun ikke tar det selv på en måte da. Har du noen gang fått enkle kjønnssykdommer som herpes og så videre? Da eksen min var utro, så smittet han meg med kjønnsvorter. Noe som jeg fikk en sånn liten sånn penslegreie for, og så forsvant de. Men det etterlot seg HPV-virus, og det utviklet seg til celleforandringer, så det er noe jeg har slitt med i 2,5-3 år eller noe sånt. Og det er noe som jeg har slitt med i noen år nå. Jeg skal lage en egen video på det. Det er dødsviktig. Og sjekk seg. Så ja! Hadde vært gøy om du fikk med en helsesøster en gang. Jeg har så lyst til å få med helsesista på en YouTube-video. Være med henne, at hun kan være med på en under dine video. Kan ikke dere sende en mail til helsesista og be henne om å være med i en under dyna video sammen med Nelly på YouTube. Kan dere ikke gjøre det? Det hadde vært så gøy å sette oss i en video. Det var i hvert fall alle spørsmålene jeg rakk å svare for denne gangen. Jeg håper du likte videoen. Husk å trykke på bjella under her for å få med dere hver eneste gang jeg legger ut en ny video. Så håper jeg du likte videoen. Hvis du gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Og så snakkes vi i neste video. Hei da!